Det forskjell på det å være tilfreds og det å være happy. Innenfor kundeopplevelsesfaget det to, skal vi kalle det, motstridende filosofier. Den ene de som mener at man må overgå kundens forventninger for å skape gode kundeopplevelser. Og den andre de som mener at det ikke noe som heter å overgå forventninger. Enten så møter du dem, eller så gjør du det ikke. Og de som mener at det nok å treffe på forventning, de argumenterer med at det enkelhet som avgjørende for om du får en god kundeopplevelse eller ikke. At når alt bare funker, så det bra. Og så det de som mener at bare man fjerner friksjonspunktene i kundereisen, painpointene, så blir det gode kundeopplevelser, men det faktisk helt feil. For de blir ikke gode, de blir bare ikke dårlige. Se for at du i butikken og skal betale for varer du skal kjøpe. Du går fram til kassa. Du får varene dine skanna, du legger kortet på terminalen og får OK på displayet. Du får ikke varme følelser for S-banken i det øyeblikket. Det er enkelt, og ja, det sånn som vi forventer at det skal være. Men det ikke nok da, for å bygge en meningsfylt relasjon med banken. Tenk tilbake på en god eller en dårlig kundeopplevelse du har hatt, og hvor langt tilbake i tid det tar deg. For noen det kanskje i går, det kan være forrige uke, det kan være et år siden, det kan være 10 år siden, det kan være enda mer. Og disse opplevelsene de styrer adferden vår, både bevisst og ubevisst. Og jeg har, og det har sikkert dere også, helt bestemte meninger om hvilke butikker eller hvilke merkevarer jeg aldri mer skal forholde meg til. Og på motsatt side så det noen jeg automatisk trekkes til når jeg skal løse oppgavene mine, fordi jeg vet hva jeg får. Fordi det enkelt, fordi det forutsigbart for min egen del. Kundeopplevelse kampen om minnene. Og vi konstruert sånn som mennesker at vi har ikke kapasitet til å gå og huske på alt som skjer. Vi husker de store tingene, og som ofte så det knyttet opp mot følelser. Gode eller dårlige? Jeg heter altså Espen Oddvik. Jeg har jobbet i Knowit Experience i snart 6 måneder. Før jeg begynte i Knowit så jobbet jeg som Head of Customer Experience i Telia Norge. Og jeg jobbet med dette i 4 år. Og det som var viktig med jobben min der, det var å hjelpe de som satt langs vår interne verdikjede, vår interne organisasjon, og forstå hvordan det var å oppleve Telia sett utenfra. For det sånn at når du sitter i avdelingen leveranse, du får ordre inn fra salg, du skal kanskje pushe de videre til kundeservice, og du ikke helt vet hvordan jobben du gjør påvirker hva kunden opplever, så blir kundeopplevelsene tilfeldige. Da har vi ikke kontroll på dem. Så min jobb handlet om å hjelpe oss med å se hvordan det vi egentlig oppleves utenfra og inn. For det sånn at det du på innsida, det skinner gjennom. Og noe av det første jeg tok tak i når jeg begynte i Telia, var å forsøke å forstå hvordan denne kundereisen egentlig. Og hva var grunnen til at et selskap som Telia valgte å ansette en egen Head of Customer Experience, en som hadde dette strategiske ansvaret? Og svaret på det det to ting. Det ene frykt. Det dere ser her safirer. Safirer utvinnes fra gruver i Australia, i Mellomasia, i Afrika og i Sør-Amerika. Og disse safirene de brukes i mobilglassene våre.
Så mobiltelefonprodusentene, de går ganske aggressivt til verks for å kjøpe opp disse gruveselskapene. Og det er to grunner til at de gjør det. Det ene er at de trenger å sikre seg tilgang på disse ressursene. Det andre er at de ønsker å få kontroll på kvaliteten. Og det er ganske interessant å sitte i et telekomselskap og observere denne adferden hos disse mobiltelefonprodusentene, helt til du kommer på hvem er det som egentlig befinner seg i den andre enden av den samme verdikjeden. Hvem er det som befinner seg mellom mobiltelefonene de produserer og kundene deres? Og det er jo disse mobiltelefonselskapene. Hadde jeg jobbet som strateg eller som forretningsutvikler i Apple, så ville jeg tenkt, hvor mye av de 240 milliardene som er i omsetning i det nordiske mobilmarkedet kan jeg egentlig få tilgang på? Hva om jeg for eksempel lagde neste generasjons mobiltelefon som så omtrent som dette her? Litt større, litt bedre, med for eksempel gratis mobildata inkludert. Det er jo sånn da, at i vårt marked så må man, hvis du er Telenor, faktisk tilby tilgang til nettverket ditt som en del av konsesjonsplikten du har. Så hvis Apple hadde kommet og banket på døra, så hadde ikke Telenor hatt noe valg. Og hvis det er sånn at Apple først velger å gjøre dette, hvorfor da ikke bare gjøre dette også? Altså, hvor fantastisk hadde det ikke vært om du bare hadde kunnet flekke opp denne laptopen, uansett hvor du var den, og bare begynt å jobbe, bare begynt å ta den i bruk, vært påkoblet hele tiden, ikke trengt å tenke noe mer på dette med mobildata eller noe som helst. Du får et verdiforslag som er helt, helt umotståelig. Dette er Videnova på Blindern. Ha med for å illustrere poenget mitt her. Det handler om frykt. Og det som de i disse mobilselskapene skjønner, og som en del andre selskaper også begynner å forstå, er at du er nødt til å gi kundene dine både rasjonelle og irrasjonelle grunner for å være hos akkurat deg. For hvis ikke, og hvis det kommer noen utenfra som gjør, som i dette eksempelet, så blir det fort veldig mørkt i veldig mange etasjer på kontorbyggene i Økern, i Nydalen og på Fornebu, sant? Det er ikke mange som trenger å gå på jobb hvis dette blir resultatet. Den andre grunnen til at Telia ville ha en egen Head of Customer Experience, det handler jo om at kundeopplevelse er god butikk. Og dette er grunnen til at analytikere, eiere, investorer, toppledere er så opptatt av kundeopplevelse, fordi det lønner seg. Og den logiske sammenhengen er ikke så fryktelig komplisert, egentlig. For det er sånn at har du engasjerte ansatte, så er det lettere å skape gode kundeopplevelser. Og er du god på å skape gode kundeopplevelser, så får du flere og mer lojale kunder. Og får du flere og mer lojale kunder, vel, da får du også bedre forretningsmessige resultater. Og så er det sånn at det er utrolig mye mer morsomt å jobbe på et sted hvor kundene liker deg, hvor kundene liker produktene dine, og synes det er gøy å være i kontakt med deg, enn å sitte et sted hvor du blir kjeftet opp og ned hele dagen. Så har du den effekten i forhold til lojale kunder, ja, så får du også en større andel av stolte medarbeidere. Og hva er det som skjer når du får en større andel av stolte medarbeidere? Jo, da får du redusert gjennomtrekk. Og det påvirker også forretningsresultatene. Dette blir jo en selvforsterkende spiral, og får du flere som ønsker å bli værende hos deg, både av kunder og ansatte, så øker også viljen til å investere i egen bedrift. Altså det kan være kompetanse eller andre typer tiltak, så dette gir seg selv. Så det var grunn nummer to. Når jeg startet i Telia, så begynte vi å kartlegge hvordan ser egentlig denne kundereisen ut på et veldig overordnet nivå. Da. Hvilke steg og hvilke faser er det kunden går gjennom? Jo, vi tror det handler om det å bli bevisst på eget behov, det å gjøre undersøkelser, det å ta et valg, det å velge å bli kunde og gjennomføre kjøp, ta i bruk, daglig bruk, få hjelp, endre kjøpet mer og til slutt evaluere. Ganske grei å følge egentlig, men det var først når vi satte dette her i en sammenheng
at vi gjorde noen viktige oppdagelser. For det var tre ting som vi oppdaget. Det ene, det var at denne daglig brukfasen mye viktigere for kundene enn det vi først trodde, og det vi egentlig var rigget for å håndtere. Husk at en virksomhet som Telia har en enormt høy salgskost. Vi snakker om markedsbudsjettet på flere hundre millioner. Vi snakker om egne butikker, partnere, subsidiering av mobiltelefoner, høyttalere til en krone. Altså alt det her da, for å dra inn salgene. Og hvis det sånn at våre analytiske modeller merket at du var i ferd med å avslutte eller gå et annet sted, så satte vi på apparat igjen. Rabatterte abonnementet, begynte å gi bort ting. Om å gjøre å binde folk flest mulig, mest mulig. Mens i den perioden imellom, når vi ikke så så mye til kundene lenger eller hadde så mye fokus på dem, det var da vi skulle gjort oss fortjent til lojaliteten deres. Det var da vi virkelig skulle vært der og vært relevante for dem. For veldig mange av kundene så var vi egentlig bare operatørnavnet, øverst høyre eller venstre på telefonen. Så dette her endret måten vi tenkte på dette spillet om kundene våre på. Det andre vi oppdaget, det var at denne onboardingsfasen mye, mye viktigere enn det vi kanskje først var klar over. En ekstremt sårbar periode. Det sånn at telekommarkedet gjennomregulert. De har egne regler for det de kaller winback. Det betyr at hvis en kunde går fra Talkmore til Telia, så har ikke Talkmore lov til å ringe ned denne kunden med tilbud om å komme tilbake igjen i løpet av de første 14 dagene. Så det betyr at Telia har 13 dager på seg til å overbevise deg som kunde om at du har gjort et riktig valg. Om å introdusere deg til Telia-universet. Om å sørge for at når Talkmore ringer på dag 14, at du sier «Ok, jeg hører du gi meg et tilbud som 30 kroner mindre enn jeg har i dag, men jeg tror jeg velger å bli». Så det var en viktig oppdagelse for oss. Og dette skjer jo i en setting hvor kunden kanskje har brukt 99% av sin mentale kapasitet på å velge seg en mobiltelefon. Hvem du operatør, hvor viktig det da? Det var denne modellen du hadde vist på. Det var der de hadde den på kampanje. Det var den fargen du ville ha. Eller, ikke sant? Det er sånne ting som spiller inn. Og den intellektuelle oppgaven var rett og slett å finne ut av hvordan kan vi koble oss på dette her og gjøre oss relevante allikevel? Da? Hvordan kan vi spille oss inn på et tidspunkt som riktig? Og hvor viktig det ikke at vi sørger for at dette skjer uten feil? For vi ekstremt sårbare i den perioden. Det tredje oppdaget som var interessant når vi begynner å se på denne modellen, det var at denne jo ikke todimensional, den tredimensional. Og vi ønsker jo at dette skal være som åringer på tre. Om at disse 12 måneders syklusene hvor du binder opp, eller i det minste fortsetter å være kunde på, blir så lange som overhodet mulig. Og da kunne vi begynne å ha diskusjoner som, ja, men hva skal skje i år 2 som annerledes enn det var i år 1? Hva kan vi anta at kundene våre vet? Og hva det vi trenger å gjøre for å påvirke dem gjennom denne daglige brukfasen, som gjør at de har lyst til å bli værende hos oss? Viktige og spennende diskusjoner. Og så det jo sånn da, at dette lar seg egentlig ganske greit oversette til et strategisk overbygg som vi kan jobbe med i organisasjonen vår. Dette kan fint bli et målbilde vi kan jobbe etter, for hva skjer når du skal lage en strategi på bakgrunn av dette her? Jo, da må du tenke, hvordan vil vi egentlig at kundene våre skal ha det gjennom disse fasene? Velge at det skal være, at vi skal være et lett valg både for de som skal bli, og de som har vært kunde tidligere. Onboarding, som jeg sa, som bekrefter at kunden har gjort et riktig valg, og som gjør at de forstår hva de betaler for. Daglig bruk bygger en meningsfylt relasjon til kunden basert på hva de trenger, hvem vi og hva vi skaper av verdi. Endre kjøpet mer, som handler om at endring av kjøp av produkter og tjenester som gjør at vi dekker kundens behov så godt som mulig.
vrider fra den diskusjonen på hvor har vi best marginer enn egentlig, til å begynne å se på hvordan kan vår portefølje være med å dekke de oppgavene du skal ha løst. Få hjelp, serviceopplevelser som gode nok. Vi så jo av ringeloggen vår at vi hadde omtrent i snitt 400 forsøk på å nå kundeservice etter at kundeservice var stengt. Hver dag. Og da spørsmålet, hva kan vi gjøre for dem? Hvordan kan vi hjelpe disse kundene? Og evaluere, sørge for at vi i hvert fall, frem til det punktet, gir kunden lyst til å bli værende hos oss, eller i det minste slipper dem med et godt minne om om hva det var å være kunde hos Telia. Og når du har dette strategiske målbildet, så kan du jo fint begynne å dra disse diskusjonene internt. Ja, men hva betyr det egentlig for dere som jobber i kundeservice, for dere som jobber i shops, for dere som jobber i leveranse, og skulle svare dette her? Og dette kan du egentlig fint operasjonalisere på, og vi forsket en del på det, og vi kjørte jo mye kundeundersøkelser. Og så landet vi til slutt på at, vet du hva, det viktigste for oss at vi måler det som viktig for kundene våre. Hva deres suksesskriterier i hvert av disse stegene? Hvordan kan vi måle det på en god måte, og hvordan kan vi gjøre det til et mål vi kan styre etter? Og da skrotet vi rett og slett det vi hadde av kundeundersøkelser, så sa vi, vet du hva, det her er det vi trenger å måle. Dette er det ene spørsmålet vi trenger å stille til kundene våre. Disse spørsmålene kan man servere kundene gjennom disse ulike kundefasene. Og det gjør at du kan sitte sammen med organisasjonen din, så kan du stille spørsmålet, hva skal til for at vi skal levere på dette? For at 85% av kundene våre i neste kvartal skal si, jeg er helt enig at dette her er en opplevelse jeg har. Og det andre er, hva må være sant for at kundene faktisk skal oppleve dette? Hva må være sant for at kundene skal kjenne seg ned i dette utsagnet? Jeg liker å si at kundeopplevelse, det er historien om hvem du er som merkevare fortalt uten ord. Jeg satt i ledergruppen i det som heter Brand Strategy and Marketing, og vi jobbet med posisjonering av merkevaren vår. Vi satt og så på disse radardiagrammene som tok for seg de ulike posisjoneringsattributtene i markedet, og så på hvor alle aktørene var den. Og så skula vi på Telenor, så så vi, ja, de dominerer fullstendig den aksen som heter kvalitet. Skal vi virkelig konkurrere med dem på det? Og hva betyr det? Skal vi være like gode? Skal vi være bedre? Skal vi virkelig ta oss råd til å måtte ta inn det forspranget de har på oss der? Eller skal vi la dem få lov å være de litt kalde og industrielle, og heller gå for en posisjon som vi ser er ledig og lettere for oss å jobbe med? Så vi landet på at Telia ønsket å ha en merkevare som var tydeligere rettet mot det å være varm og personlig. Og det grepet vi gjorde, som gjorde oss i stand til å koble dette sammen, det var jo først å si at ja, men vi kan ikke snakke om merkevare som noe vi kommuniserer til kunden. Det må være en sammenheng mellom hva vi sier og hvem vi faktisk er. Og det er der kundeopplevelse kommer inn. Og når vi jobbet ut de nye strategiene våre, så sa vi at jo, vet du hva, vi tror at vi har to hovedstrategier. Mother and father of all strategies. Vi tror at vi har forretningsstrategien på den siden, og så har vi merkevarestrategien på den andre siden. Og så er det sånn at forretningsstrategien, den skal definere hvordan vi skaper verdi for virksomheten vår. Mens merkevarestrategien, den sier noe om hvordan vi skal skape verdi for kundene våre. Og det er på en måte det strategiske overbygget som vi hadde i forhold til det å jobbe og snakke om kundeorientering hos oss. Og det gjør det så utrolig mye enklere, fordi det du kobler sammen merkevare og kundeopplevelse, så har du en ekstremt virkningsfull agenda og ri inn de tiltakene på som du virkelig trenger å få gjennomført for å løfte både organisasjonen og de resultatene man styrer etter på kundeopplevelse. Jeg skal gi deg et lite eksempel på hva det betyr å jobbe med dette i praksis, for nå har du sett det strategiske overbygget og det teoretiske bak det. La oss bli kjent med hva det betyr i praksis å skulle jobbe etter en sånn posisjon og knytte sammen merkevare og kundeopplevelse.
Jeg skal introdusere dere for en kunde jeg kaller Kenneth. Kenneth akkurat ferdig med å studere. Han har hatt sitt eget teleabonnement en stund. Nå går han inn i fast jobb. Og det sånn at arbeidsgiveren betaler abonnementet hans, så han sier opp privat abonnementet sitt. Og når han gjør det, så skjer det to ting. Det ene at han får en det vi kaller en oppgjørsfaktura, som rett og slett bare restbeløpet, som du må betale frem til du tar i bruk den nye operatøren din. Det andre at du får en, det vi kaller en porterings-SMS, som egentlig bare en melding fra den nye operatøren din, som sier dato og klokkeslett for når det nye SIM-kortet ditt trer i kraft. Så det var de to siste tingene som skjedde før Kenneth forsvant fra oss. Og så oppgaven vår å tenke, ja, men hvordan kan vi skape 10-årsminne? For hvor stor vel ikke sannsynligheten for at Kenneth på et eller annet tidspunkt i løpet av de neste 10 årene skal være med å beslutte hvem bedriften skal ha på mobilabonnementsiden? Eller snakke med noen i familien om mobilabonnement? Eller velge for barna sine? Eller hvem vet da? Altså, sannsynligheten ganske stor for at vi treffer en Kenneth på et eller annet tidspunkt i en eller annen form. Så hvordan kan vi skape dette i oss minnet? Så vi satt oss ned og tenkte, ok, hva om vi, vi tror at denne porteringsresmessen den får ikke gjort noe med, sluttfaktura må jeg alle ha, men hva om vi gjorde sånn at vi på nest siste dagen til Kenneth sendte han en sms hvor vi sa, i morgen er siste dag vi er sammen, Kenneth, selv om du porteres over til en ny mobiloperatør, så kan du bruke abonnementet ditt helt fram til middag til morgen. Og sa for eksempel noe sånn som at før du forlater oss, har vi en liten hilsen til deg. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you thought the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough. I will always love you. Den fin. Alle i Telia ble utfordret på å lage sine I will statements, så dette var det dere så bildet her. Og det jo egentlig for å formidle at vi bare folk. Selv om vi en del av en stor merkevare, en maskin i en industri som ekstremt rå, så vi bare mennesker som står opp om morgenen og som vil inn og gjøre en jobb. Og dette var en måte å fortelle denne historien på, om at vi kan være varme personer vi også, og vi tror på ideen om at vi kan plante et 10-årsminne for kundene våre ved å gjøre dette grepet her, rett og slett da. Så kan man elske kundene sine? Kan man elske kundene sine som man gjør med partneren sin, eller med ungene sine, eller familien sin? Nei, egentlig ikke. Men man kan gjøre ganske mye for at disse kundene skal føle seg sett, for at de skal føle seg tatt vare på, for at de skal føle at noen bryr seg om dem. Og en av de deiligste følelsene i verden den der noen har tenkt følelsen, som man virkelig kan designe inn i disse kundereisene. Men for å kunne gjøre dette, for å kunne jobbe ut
konsepter, ideer, kontaktpunkter inn I kundereisen som lar oss formidle og skape følelser, så må det bo noe I merkevaren din som gir deg de knaggene. Det må være en merkevareplattform som ikke bare appellerer til hjernen, men også til hjertet. Og hvis ikke det finnes, så ser du på verdiene dine. Hva det der vi kan spille på som gir oss det emosjonelle handlingsrommet vi ønsker å designe på? Og hvis det heller ikke finnes, ja, da jaggu fritt fram, altså. Da det bare å finne på noe. Da har du all verdens tillatelse til å gjøre akkurat det. Så det forskjell på det å være tilfreds og det å være happy, og hvis målet ditt måtte å lande på forventning, så kommer du til å feile, fordi du kommer til å bli glemt. Du kommer til å være en av de 10.000 transaksjonene som kundene har denne uka, og kommer ikke til å ha noe fotavtrykk I det hele tatt. Vi har rett og slett ikke kapasitet til å gå og huske på alt. Men dette med å skape disse følelsene, det handler jo I veldig stor grad om design. Det en designøvelse, rett og slett. Og her et eksempel. Har du noen gang fått skikkelig gåsehud av noe du har sett på kinolærrette eller på TV? Trust me, ingenting av det tilfeldig. Because it turns out that that thing is real. That thing I referred to earlier? Well, it's happening, and it will destroy us all. Stop this thing. And that someone is you. You didn't think it would be that easy, did you? Who can stop this thing? You are that person. Now take my hand! For every action, there's an equal and opposite reaction. Action. Yep. That thing I referred to earlier, well, it's happening. Denne filmen gleder jeg meg til å se. Det jo et veldig, veldig bra eksempel på at selvsagt kan vi designe for følelser. Det litt fremmed for oss I en ren business-kontekst å gjøre det, men det slett ikke umulig. Og hvis det noen vi skal se på som virkelig mestrer det, ja, men så det jo filmindustrien. Da. Og det som gøy at det apparatet som I sving da, for å skape de følelsene som du får gjennom skjermen enormt. Det ligger en klar plan bak. Alle vet hva som skal skje, hvordan de skal gjøre det, og når de skal gjøre det. Og det akkurat den samme måten vi kan tenke på rundt hvordan vi designer opp kundereisene våre også. Prosessen bak den opplevelsen den jo regissert for å designe mot hvilke følelser du skal sitte med. Og det også hva strategisk kundeopplevelse handler om. Det å skape en helhet for hvordan virksomheten ser ut fra utsiden. Og plotte inn de punktene hvor vi virkelig skal skinne og hvor vi skal legge disse minnene. Og det betyr jo ikke at det å fjerne pain points ikke viktig.
For det må vi jo selvsagt. Det viktig at ting ikke kommer i veien for den opplevelsen vi ønsker å skape. Men det betyr heller ikke at vi skal skru volym opp på 11 overalt. Vi skal velge oss ut de stedene hvor vi kan plante disse minnene og skape de opplevelsene vi ønsker å ha. Så, jeg har sittet på kundesiden selv, og jeg har sett hva de aller beste reklamebyråene og de beste konsulentselskapene har å komme med når det blir utfordret på det å fortelle oss om hva som morgendagens kundeopplevelser. Og det ganske tynt. Det egentlig veldig få som skjønner den koblingen mellom merkevare, mellom kundeopplevelse i et strategisk perspektiv. Det her jo transformasjon med kunden i sentrum. Og grunnen til at jeg jobber her i Innoit at disse folka skjønner det. De skjønner hvordan strategi, hvordan design, hvordan teknologi spiller sammen for å lage disse kundeopplevelsene, og hvordan de valgene vi tar i større eller mindre grad påvirker kundene våre. Så det handler om å forstå hvordan virksomheten ser ut utenfra og inn. Og det som litt av gjennomgangstema her, som jeg opptatt av dere sitter igjen med, det denne følelsen av at strategi for kundeopplevelse, det trenger ikke være så innmari komplisert nødvendigvis. Da. Det handler om å sette utsiden inn perspektivet i en sammenheng, og bli enig om hvordan vi vil at kundene skal ha det, og jobbe for å få til akkurat det. For det en måte som det går an på, å samle organisasjonen rundt, som gjør at vi får folk til å trekke i samme retning. Takk skal dere ha. Kom gjerne med spørsmål hvis dere har det. Også de som med på streamen, still gjerne spørsmål, og så får vi dem lest opp. Det noen som har noe de lurer på, eller har lyst til å si? Ingen? Det lov. Jeg tenkte bare når du visste. Hallo? Når du visste de to strategiene, en bare forretningsstrategi, markedsstrategi, finnes det ikke en tredje som kundeopplevelsestrategi? Jo, helt sikkert. Måten vi jobbet med Detelia på var å si at, vet du hva, hos oss merkevare og kundeopplevelse, det ett og samlet. Det du kan ikke si at vi noe i all markedsføringen vår, og så gjør vi ikke noe med hva vi faktisk Det må være en sammenheng mellom de to. Så ja, du har helt rett, det må være en tydelig kundeopplevelsestrategi også. Mm. Men vi bygde det inn sammen med merkevarestrategien. Mm. Og det gjorde at vi fikk mange mye enklere diskusjoner, fordi ja, det jo et visst budsjett da, på markedsmidlene våre, og de har egen plass ved voksenbordet, så det gjorde det mye lettere for oss sånn sett. Ja, for det kan komme i konflikt også, da. Også forretningsmålet med kundeopplevelser målet kan også... Ja da, det baner ikke vei for alt, og du kommer til å ha en tøffe diskusjon uansett, men, ja. Men trikset en måte å se på, hva er de tingene som krysser aksene der ting viktig både for oss og for kunden? Da. Hvor det vi kan se hvor vi skaper verdi for begge, og bruke det som utgangspunkt for diskusjonene våre? Men ja, det klart, noen ganger så må man jo gå på kompromiss både den ene og den andre veien. For det klart, vi driver en butikk, vi kan ikke drive på å gi bort ting, men vi kan allikevel gjøre noe med måten vi møter kundene våre på, og hvilken plan vi har bak for å lykkes med akkurat det. Takk. Ja. Ja, jeg lurte på de bildene som du viste med at folk committet til et eller annet. Som sendte det bare etter 10 år, eller var det etter 1 år, eller alltid når noen sluttet? Eller? Det her var en konsept eller en idé som vi dro opp for å utfordre oss selv på hva skal til for å skape disse minnene, og da tok vi utgangspunkt i dette 10-årsperspektivet, som var en mental modell for vår egen del. Da. Hvordan kan vi påvirke det? Hvordan kan vi legge ned minnet som vi vet varer?
vi har spillet på noen følelser i måten vi kommuniserer med, med deg som kunde på. Og du så jo virkemidlene, alt fra det å måtte bruke navn ditt til å vise personer, musikk og så videre. Så vi måtte dro det sammen for å sende oss inn på den reisen. Ja, så det var ikke noe dere faktisk gjorde da? Ikke enda, nei. Nei, ok. Så jeg bare lurte. Da forsvinner spørsmålet mitt litt, for jeg lurte på om dere fikk gjort noen tilbakemeldinger på da det stønte. Men nei, vi testet det som et konsept, og det var mye bra tilbakemeldinger på det. Men det gjorde at vi også fikk en helt annen inngang på diskusjonen på hva må vi gjøre i onboardingen vår, for eksempel. Hva må vi gjøre i denne daglig brukfasen for å skape den relevansen og måtte vise vår egen verdi? Da. Ja. Hadde du spørsmål? Ja, det har kommet spørsmål på nett. Den tredelt. Jeg var egentlig ganske relevant til det som ble tatt opp, og det jo den hilsen til Kenneth da. Var det mulig å måle effekten av dette her? Hvis ikke, hvordan selger man inn kostnaden? Ja. Og så siste delen var, ble den sendt til alle uansett oppsigelsen? Hvordan oppsigelsen foregikk? Ja, hypotetisk forløpig, men det å måle det er egentlig ikke så krevende. Lage en unik URL for hver video du lager. Alt må jo personaliseres uansett. Sånn at vi sikre på at vi bruker riktig navn og at dette her stemmer. Da. Og effekten av det. Nei, det ikke så lett å måle nødvendigvis, men det handler jo om hvor mange returnerende kunder du får i fremtiden, rett og slett, da, som har blitt eksponert for denne. Så det nok fremgangsmåten jeg ville valgt for det. Nei, det ble litt videre på den, fordi hva årsaken, for at vi vet jo at det har en slags effekt med offboarding, for eksempel hvis en ansatt slutter, ja. Men hadde dere noe bakgrunnsmateriale som gjorde at dere tenkte at det her, den offboardingen her vil være hensiktsmessig å gjøre på kundene også, som forlater oss? Ja, nei, grunnen til at vi valgte dette som eksempel, da, fordi det jo det klinisk kjedeligste kontaktpunktet vi har. Det jo helt dødt, det bare disse to tingene. Det den fakturaen, og som du så nede, så står det «Dette siste faktura, takk for oss». Ikke sjans at du kommer til å huske det om 10 år. Så det var egentlig grunnen til at vi valgte akkurat det. Nettopp for å skape den kontrasten da, mot hva det kunne vært hvis vi virkelig tok oss bry med å gjøre dette ordentlig og bra. Ja, har du spørsmål? Ja, her. Du tar fram kundeopplevelsen og møte med mennesker som da er viktig. Hvordan jobber dere med å påvirke kulturen dere slik at kundene opplevde det dere faktisk kommuniserte? Mm. Vi var veldig heldige fordi vi hadde toppledere som var ombord. Vår tidligere administrerende Abraham Foss, han slåss for det han kalte unmatched customer experience, og det var hans ledestjerne for vår organisasjon, og si at vi skal faktisk skille oss ut på dette. Det ingen som slipper unna. Her skal vi jobbe med dette fra topp til bånd. Og det var der jeg kom inn i forhold til å drive dette arbeidet rent strategisk. Og så handler det om opplæring, om oppmerksomhet, det å måtte ta denne runden i organisasjonen rundt hvordan vi skal jobbe med dette målbildet, og få alle med på dette. Og så jobbet vi inn OKR-mål også, som handlet om hvordan vi scoret på kundeopplevelsesmålpunkter. Ok, takk skal du ha. Ja. Hvordan gikk dere fram for å identifisere at onboarding og daglig bruk var de viktigste touchpointsene? Du la også til et eksempel fra offboardinga, hvordan prioritere å vite hvor man skal starte. Har dere jobbet med kundesegmentering? Ja, for oss så var det den der, det startet med at vi gjorde en undersøkelse på onboardinga, hvor vi oppdaget at 2 av 3, de slo egentlig bare til på tilbud fra en ny tilbyder uten å sjekke noe særlig. Altså, de kunne si ja på telefonen der og da. Og så vi at totalt sett på kundereisen så hadde vi en del problemer helt i starten, som vi rett og slett var litt flau over. Som vi syntes var vondt å sitte og se på, hvor vi opplevde at kunden i noen tilfeller kunne falle mellom 2 stoler. Og det handlet også om helt praktiske ting. Det handlet for eksempel om
de tilfellene hvor vi skulle aktivere SIM-kortet til nye kunder, og så satte vi aktiveringstidspunktet til midt på dagen. Så hvis du drar hjem på jobben, eller setter deg på studiestedet ditt, og oppdager at shit, og så slutter jo det gamle abonnementet ditt å funke. Altså, det var sånne ting som vi så viktigheten av å virkelig måtte adressere og løse på en ny måte. Ja. Hvordan jobber dere med å kartlegge / forstå nå situasjonen for kundenes opplevelse av de ulike stegene I kundereisen? Ja, vi kjørte kundeundersøkelser, og vi hadde to typer av dem. Vi hadde det vi kalte transaksjonelle undersøkelser, som de dere sikkert veldig godt vant med, som handler om at har du vært I kontakt med kundeservice, så kan det være at du blir ringt opp, eller at du får en SMS etterkant, eller har du gjort en endring på abonnementet ditt I en av butikkene våre, så kan det være at vi sender en undersøkelse. Og så hadde vi det vi kalte relasjonelle undersøkelser. Vi sendte ut cirka 300-400 hver eneste dag til kunder som hadde vært hos oss I 6 måneder eller mer, for å måtte måle deres relasjonsstyrke og engasjement både til merkevaren og produktene. Og så vet jeg også at vi I en del tilfeller tok kontakt med alle som var blitt nye kunder av oss, hvor kundeservice da I de periodene hvor måtte det var litt mindre å gjøre, begynte å ringe ut, rett og slett for å snakke med kundene og høre hvordan de har det, om alt har gått som det skal, om det noe de trenger hjelp til, om det noe de lurer på med den nye telefonen de har kjøpt, altså hva som helst da, bare for å bidra. Ja, neste da, hvilke mål satte dere for arbeid, og hvordan ville dere måle dette, og klarte dere det I så fall? Ja, så hvordan vi satte mål, det var jo, det så dere et eksempel på her. Vi tok for oss de ulike suksesskriteriene langs disse punktene I kundelivssyklusmodellen. Og det varierte litt på, en måte, på hva det var og hvor alvorlig vi tenkte at det var. Men det handlet om, utgangspunktet var, hva det som viktig for kunden I dette steget? Sånn at kunden kan relatere seg til det og gi oss feedback på det. Og så jobbet vi med å styre opp aktiviteter og tiltak basert på hypoteser om hva som kunne påvirke disse måltallene. Så det var måten vi jobbet med det på. Ja. Har du flere? Jeg har 3 til. Ok, kjør på. Var opplevelsene dere ville gi kundene segmentert? I så fall har du noen eksempler? Ja, vi delte inn målgruppene våre I 4, og vi delte inn på det vi kalte teknologioptimisme. Veldig konseptuelle målgrupper, bare for å tydeliggjort det, men det handlet om at vi kjente igjen på mønstrene hos kundene våre, at noen dukket alltid opp I butikken, nesten uansett hva det var. Og det handler om hvordan de forholder seg til teknologi, og kunnskap om teknologi, og deres behov for å snakke med noen. Men så hadde du de helt I andre enden som vi knapt nok så, fordi de fant ut av ting selv. Eller hvis det var noe, så ville de kanskje gå inn og chatte med oss. Så vi hadde på en måte en bredde på 4 ulike målgrupper, hvor dette var egentlig ytterpunktene. Vi kalte dem traditionalists, followers, forwards og techies. Det var våre målgrupper. Og da var det forwards, de som måtte hadde beina litt lenger frem I skoene når det gjaldt bruk av teknologi, som vi tenkte var mest kommersielt interessant for oss. Ja, 2 igjen, og det ene var ganske relevant til det du sa nettopp, så da tar vi den siste. Og det jeg jobber med kundeopplevelser, men synes det vanskelig å forsvare ren kundepleie. Hvordan måler jeg egentlig at hyggelige nyhetsbrev funker når vi gjør så mye annet I tillegg? Ja, du måtte se på summen. Jeg tenkte at det jeg skal dele med dere, når vi sender dere opptak av denne presentasjonen, rett og slett en slide som beskriver hvordan du kobler lønnsomhet og kundeopplevelse. Så det skal dere få, det skal jeg dele med dere. Jeg tar det ikke det nå, men det handler litt om rett og slett hvordan man jobber med å påvirke inntekter og kostnader, hvordan man jobber smartere, og hvordan man utnytter strategiske fordeler. Så det skal dere få med. Bra. Noen siste spørsmål fra salen her? Nei, da det bare å si tusen hjertelig takk.